det spørs. Kan dette ha vært en liten indikator for hvor vi skal starte, eller? Ja, at det... Nei, nei da. Nei. Starter på gode gamle. Altså... Oi, oi, oi. Dette her begynner jo sakte men sikkert å bli en klassiker i Grand Finals, føler jeg. Spesielt siden vi ikke har hatt Sork her på en stund. Ja, og med andre toppspillere som ikke dukker opp veldig regelmessig. For eksempel Chris da. Vi ser at han som regel dukker opp på doubles, men ikke singles. Hvorfor det? Det er fordi han, er best. Han synes doubles er morsomt, og singles er ikke like morsomt. Men nå... Jeg støtter Chris veldig på det, siden jeg er stor tilhenger av doubles selv. Men... Vi får se da. Det var veldig noen å gjøre, å dra frem den. God start her fra Sverre, men det spørs om han klarer å få så mye prosenter på Woffes neste stokk. Han trenger det hvis han skal få en ordentlig ledelse. Oi, så F-smasher på Woffe feil vei. Jeg tror det var en read på hva Sverre skulle gjøre. Ja, det var en harder... Kategorien har hardt lesestoff. Det er i begrenset avgangsseksjon. Sverre har allerede lest det, altså. Ja, Sverre... Sverre har lest det man kan lese, han. Og klarer faktisk å treffe med Øper der. Veldig bra. Han strekker seg lenger for å gi deg det du trenger. Det var ikke det Wolf 3 tenkte. Han må jo nå gjøre et solid comeback for å ta game 1. Og hvis han skal ha en sjanse her i Grand Finals, så trenger han å vise litt, litt form og litt, litt slagkraft, føler jeg. Litt mer enn det han gjør nå, for ja. Sverre virker komfortabel. Og du vil jo aldri at han skal være komfortabel. Nei, Sverre er farlig når han får gjøre som han vil, altså. Ja. Der. Ja, dette er nok et stokk. Yeah. Plutselig er det nesten likt. Ja, nå er det han brukte plutselig... ikke dobbeltoppet. Nei, han har det der. Kommer seg tilbake igjen. Og er på banen der. Prøvde å få crouch cancel grab, men hvorfor kom seg unna? Blir truffet av stomp der, men så bokse! Klarer likevel å snike seg til en kombo. Sverre er en luring med... Jeg var overrasket da han ikke gikk for det kne med en gang. Ja. Men... Kom en C-nair, og plutselig tar han kne etterpå. Og særlig etter det fallet han gjør, han venter med kne til det akkurat var ikke tæringen. Rett og slett nydelig. Han bare tok seg god tid, fordi... Oi. Men Woffe da? Ja. Det er en del prosent. Det er mulig, men det er utrolig vanskelig mot Sverre, som er utrolig god på å bare sikre ut et game, og ikke gi motstanderen noen ting gratis. Skal vi se her. Nå var det mye rare ting. Sverre Framkast. Pleier ikke å kaste fram så mye moves hvis han ikke treffer med det, synes jeg. Så jeg mener, han overbruker ikke knappene sine, egentlig. Og treffer med den eren da. Og da er det vanskelig for Mark å bomme på kanten der, Woffe. Han går for å treffe Falcon, men kommer da opp på banen. Og da er det lett for Falcon å punishe det. Så er det nyter litt god julebrus. Lenge til jul, men julebrus er lov. Julen varer helt til påske. Det vet jo alle. Ja, vi vet det innerst inne. Å herre. Å, han snur det rundt! Og klarer Woffe å få til noe klær da. Nei da. Bommer på tech-chasen på plattformen. Sverre kommer seg fint unna. Missa den grabben, altså. Så er han litt tidlig med upper der. Så er det fremdeles invincible. Og den F-smashen tar første stokken. Jeg synes Woffe burde begynne å ta kanten litt, altså. Spesielt når du ser at Falcon er så langt ned. Ja. Ja, men... I tillegg da, hvis du tar kanten mot Falcon... Så kommer han ikke opp på det. Så må han lande. Du har god tid på å straffe han også. Woffe er litt av den typen som liker å slå edgeguardet, da. Som vil helst bare ha masse moves til å edgeguardet, i stedet for å gjøre disse...
edgehoggen og de greiene. Se der. Noen ganger er det lurt å gå for ja. Edgehoggs også. Det enkle er jo ofte det beste. Ikke sant. Når det funker. Vi får se her da. Det er en god ledelse her til Woffe. Veldig solid. Kommer akkurat til kanten først her. Men spørs om han ikke opp igjen hadde truffet Falken, om det var noe nærmere. Om Falken var nærmere å ta kanten. Nå, god start på denne stokken også for Woffe. Randall ødelegger litt der. Mulig at Sverre har vært klar med noen meter cancel, men fortsatt. Randall gjør, gjør jobben sin. Sverre holder på sitt og prøver så godt det kan. Det er fortsatt mye informasjon man kan ta ut, vet du, så man kan aldri gi opp et game. Nei, det er aldri... Og der tar han den stokken. Det skal vel litt mye til å ta hele gamet. Og der er det over. Som du sa, skal litt mye til. Ja. Ja, og da er det 1-1. Drar fram litt energi. Prøver å finne jula. Julestemmingen. Den finnes for å få til de beste og sterkeste komboene. Da går de til Dreamland, ja. Ikke klassiker. Veldig overraskende. Sverige! Nesten han får til den grabben. Det, da hadde det luktet farlige komboer her. Det hadde luktet et kombo-video, det, ass. Ja. Hvorfor bare tar tak i han? Sverre da! Også reversen. Og da var den stokken ferdig. Veldig enkelt og greit av Sverre. Solid start. Det var nære på. For re-grabben. For den oppeeren her! Fy søren. Sverre har utrolig god start på dette gamet, og mange... så bomber Woffe der. Da nærmer det seg nesten på. Vi kunne se i player cam at han, han likte ikke det, altså. Nei, han gjorde ikke det. Og så overlever Sverre. Det er... Det var sympatisk av Sverre, da. Så ser vi en SV-tont, da. Ser vi SV-tonten, ja. Og det, ja... Men, det var vel stokken. Utrolig fort. Hva i alle dager? Vi så at hvis han tar mindgames på et nytt nivå. En til sånn, så er det plutselig helt likt. Hvis Woffe klarer det to ganger til, har han vunnet matchen. Det skal jo ikke egentlig så mye til. Og hva er det som foregår nå? Woffe har plutselig muligheten til å ta denne stokken, og da er det helt likt igjen. Da er det nesten... Vi nærmer oss en... Woffe tørner opp nivået plutselig. Nærmer vi oss nesten en reverse four stock. Nå har Sverre muligheten da, til å få på litt prosenter, selv når han er på så høy prosent. Fiske litt der. Lurt å gå gjennom plattformen der. Falken altså lever lenge. Ja. Spesielt på en bane som dette. Det er en tung mann. Woffe var på 8%, tror jeg, da Sverre var på 150, cirka. Sånn at cirka. Woffe bare tok kanten. Og der tar... Han har lært. Ja. Han hørte på oss. Hadde Woffe altså klart å ta... Å ta den stokken litt tidligere, så hadde han vært på 8% i stedet for 80! Han har muligheten her nå, med en ordentlig kombo. Dropper ikke på tech-chasen. Ta landingen, og bommer på tipper. Og ta tech-en, og det er vel gamet det. Reverse forestock. Det var faktisk helt sinnssykt. Sverre ler litt der, han... Han bare vet at det der burde ikke skje. Det der var et solid spill fra Woffe. Ja, Woffe hadde ikke skje, altså. Woffe var ikke redd i det hele tatt. Han går rett tilbake, Sverre. Det viser å lønne seg. Jeg vet ikke om jeg har gått tilbake, så jeg har blitt reverse forestocka. Selv om det er en god bane for deg, så er det liksom... Når du nettopp har blitt reverse forestocka. Det er snart, men han holdt jo på forestocka da. Ja, han holdt på forestocka nå. Det er vanskelig å si. Men ikke sant? Det som er tingen da. Momentumet har gått ekstremt i Woffes favør. For det var jo han som fikk reverse forestocken. Det er sant. Men Sverre vet at han har et set til, så kanskje han prøver bare å finne løsningen på dette Dreamland-accidenten han hadde. Å,
Og... incidenten, som det heter. Ikke eksempel. Oi da. Der tar Woffe første sekund. Har vi fem på rad nå. Han fikk heldigvis starta med 0% igjen da. Oi da. Men ja. Da... Er det... Åh, er det Sverre kombo-video? Det var ikke helt kombo-video der, altså. Nei, jeg klarte ikke å fullføre helt. Og nå er det Woffe sin tur. Får utrolig mye prosent. Bommer med tipper der. Og så trader han. Da får han ikke mulighet til å edgeguarde. Oi! Han bare hopper inn med knea. Enkelt og greit, liksom. Bare... Vær så god. Så er det ekstremt kjapp. Det er helt, helt likt her nå. Woffe har muligheten til å resette bracketen. Ja, og hvis han skulle tape dette gamet, så har han jo faktisk et til å gå på. Det er jo bare game 4. Og har muligheten her nå til å ta Sverre. Åh, han burde... Og der får han tipperen, og da var det den stokken. En liten overextend fra Sverre kostet han et helt stokk. Han var på 16% kanskje? Det var i hvert fall ekstremt lite. Nok en gang. Åh, så klarer han å drifte unna tipperen. Utrolig bra, Sverre. Det er feiden sin, altså. Men... fremdeles Woffe som har muligheten til å stikke av med det første setet her. Momentum har Woffes navn skrevet på seg. Andreas Vågran, som han heter. Og det er... Men det skal sies, i forhold til hvordan det så ut på slutten av forrige game, så har Sverre i hvert fall klart å bygge opp litt momentum. Ja. Men det er fremdeles ikke veldig lovende å tape to ganger på Dreamland, føler jeg, i matchupen her. Helt enig. Men dette er en av favorittbanen til Woffe. Ja. Nå, Sverre er ikke ute enda, men den nøytralben tar første setet. Oi, det, ja, jo. Salty Sverre. Sverre salty. De går vel bare rett inn i... det er aldri kleint på House of Smash. Rett inn i set 2. Handshakes. Sverre med en god start her. Oi, dæven, Sverre virker ikke fornøyd med... Ja, Sverre virker litt misfornøyd. Jeg tror Sverre vet at han kan slå Woffe. Ja. Han prøver å bevise det her, men... Han tenker vel ikke at han kan, han tenker vel at han burde. Ja, det er det. Og det er liksom, han burde ikke la det gå til huet på han, da. Og den downsmashen, den dreper faktisk. Den var slik. Når du spaceren som det, da er det... dritbra move som vi nettopp så, og Falcon som til og med er så tung. Og 130% er ikke utrolig mye prosent for Falcon å dø på. Så det var en bra stock. Og der, Zero to Death'en. Woffe har kommet. Han har gjort det ekstremt bra når han har fått Sverre utenfor kanten. Åh, så videre av den rullen. Fy faen. Ekstremt dårlig DI da. Det var ræva. Han ble jo kned rett ut av rullen til enda. Det er det dårligste Woffe har gjort dette setet. Det er den DI'en. Ikke dette setet, men dette Grand Finals. Sikkert det dårligste han har gjort i hele dag. Han var ikke klar for å bli tatt der. Og nå har plutselig Sverre fått en god start på denne stokken også. Nå er det litt Sverre-momentum her, om jeg får si det selv. Men Woffe kan fort snu det med litt damage. For tipper der. Sverre fikk hoppet tilbake da. Han har vel ikke noe hopp nå lenger. Åh, den edosjen, han var vel død. Men Woffe har fremdeles muligheten til å bare ta denne stokken. Åh, oppsmash. Han fikk ikke tipperen engang. Nei, men 175% fra toppplattformen. Det burde drept. Oi, men Sverre utligner. Det er jo plutselig kvartgame nå. Og får stompen. Klarer ikke helt å få den tech-chasen i boks. Det synes jeg har vært mye av forskjellen her, at Woffe har vært utrolig god på å ta og reade Sverre når Sverre ligger på bakken, mens Woffe har klart å snike seg unna. Sverre har liksom mange ganger startet noe som har kunnet bli en heftig kombo-video, og så bare plutselig
en liten feil, så... Og der treffer han med kneet. Det var vel her han også vant forrige setet. Så... Og da kommer vel Yoshis nå, hvis ikke Woffe har ombestemt seg. Etter at han counterpicket dit sist. Vi så at han vant der, så jeg blir ikke overrasket. Du skulle ikke sjokkert om han dro til Dreamland? Nei, for så vidt, men han vet vel at Sverre kommer til å counterpicke dit hvis Sverre vinner. Det er nettopp det, så det er på en måte ikke noen poeng å counterpicke der, selv om du er glad i den. Det er ikke så veldig taktisk at Sverre counterpicke dit, kanskje? Nei, hvis jeg er Sverre nå, eller senere, jeg ville ikke begynt å tenke på det nå så, mens de spiller, men... En mulighet kan jo være å bruke Stadium, for eksempel. Oi, oi, oi! For regrabben, men hvorfor kommer seg ut? Blir han grabbet der. Han bak ryggen sin. Og treffer med Daniel gjennom plattformen. Og Dan-smasher der, det var ikke meningen. Har nok en F-smash han ønsket. Nei, det var Sverre litt sulten, men endte med å få en kald skulder i stedet. Og var det Forwarder som traff gjennom plattformen der? Jeg vet ikke helt. Det er mulig. Men ryggen hans, altså. Der tar Sverre den første stokken til Woffe. Og Woffe med edgeguarden. For tipperen. Selv med god DI så er det fortsatt Yoshis, liksom. Ja, det er vanskelig for en fastfaller egentlig å gjøre noe med Marth etter at de har kommet på knockdown-prosent. Oi, oi, oi! Woffe, Woffe, Woffe da! Bruker den skrå bakken for å treffe langt der nede. Hva må egentlig Sverre gjøre nå for å vinne dette gamet? Nei, det er... Det skal ekstremt mye til. Vi kan jo sitere Assen, eller... Nei, Isaiah mener jeg. Jeg har ikke blitt truffet. Vi har sett Woffe gjøre et 4-stock-comeback. Skal Sverre klare et 3-stock-comeback? Det hadde jo vært, altså, det hadde vært mer underholdende når man ikke klarte det. Blir stålet kanten fra, og tipper. Ja. Woffe er utrolig god på å finne tipperne på de Yoshi-plattformene. Ja, og da... Når du liksom bare kan stelle deg i midten og egentlig dekke hele plattformen, så blir det fort smerte. Skal vi se. Woffe, oi, ja. Oi, oi, vi ser en annen bane. Ja, ja, ja. Jeg tror det er lurt fra Sverre. Taper to games her i set 1, da må man finne på noe annet, tenker jeg. Ja, det er jo ekstremt annerledes enn det vi har sett tidligere. Vi har jo gått fra tri-platform-bane til, vel, ingen plattform. Ja. Spørsmålet er det, hvem ganger det mest? Jeg tror denne banen... Ser det ganske jevnt ut, så... Tror banen sånn generelt, teoretisk, blir sett på som Falcon-favored i denne matchupen, men... Det var svagt av Sverre, for det hadde jo vært et kne det der, egentlig. Han burde hatt det stokket der, altså. Ja. Så. Og framkast. Ikke nødvendigvis så lurt. Hva? Sverre ser ikke ut som Sverre. Han er ikke helt on point, altså. Han ligger liksom... litt bak der han pleier å være. Det er ikke ofte vi ser noe slike. Oi, og det er punishable for stomp 9 og en regrab. Og bommer der på follow-upen. Men fortsatt. Masse prosent, ja. Det var vel omtrent 70% kun på det der. Ja. Det var ikke så lurt å gå for den FB-en der av Woffe. Men nå fikk han den stokken. Er på 89%. Trenger å treffe først, egentlig. Ja, for vanligvis så får den liksom, etter ett hit, så pleier den liksom å få minst en del mer. Ja, det er liksom de første prosentene, og så kommer den saftige komboen. Og så eventuelt da killen på edgeguard. Så der. Au. Ja. Og så tar han den stokken. Han tok faktisk ikke noe særlig prosent selv i tillegg, nei. Så... Men Uptro 9, enkelt og greit for Sverre, gjør det helt likt på to stocks. Plutselig er det to stocks mot to stocks. Ååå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 å. Oh.
muligheter for Sverre her nå. Han klarer ikke... Jeg vet ikke helt hvorfor han trekker seg tilbake etter å dytte av Waffle utover. Han tar stokket kun med 9%. Det var elegant og kjapt. De var body hverandre etter tur, ass. Ja, det... Ai, ai, ai! Waffle punisher der med dash attack. Får ikke noen follow-ups, bommer litt. Så blir han grabbet, men formalt på 0%. Da blir han ikke knocket ned, og da har han utrolig god tid på seg på å finne den tipperen. Det er veldig ofte Clement til Falcon ikke går i hans favor i det hele tatt. Det eneste er liksom, ja, du får litt prosent, men du kommer liksom ikke i noe særlig bedre situasjon. Så får han reverse! Nei, treffer med... Stakkars Sverre. Det der var jo hjerteskjærende. Han har i hvert fall et hopp! Ja, kommer seg inn på banen igjen. Det var utrolig viktig. Ja, det, nå er det plutselig... Nå er det en match vi har her. Oi! Tipper og dårlig DI! Wow! Ei! Nei, bare det er over nå, altså! Bare gjør det enkelt, og ruller. Nei, Sverre er ikke fornøyd nå, når han LR starter. Hva skal Sverre gjøre nå, er spørsmålet. Taper på dette counterpicket også. Han går, fortsatt i fjerde. Er han en stabeis? Hver gang Waffle kommer med de backdrawsa, så bare kjenner jeg at dette er skummelt for Sverre. Og merk at kombo. Det ser ut som Sverre sliter med, er bare at det ser Kjabli ut som han bommer litt av angrepene sine, rett og slett. At han ikke er så precis som han pleier. Og den fram-smashen, dårlig DI. Kunne age-hogget, gå for F-smash. Deilig start på matchen, det. Skal Waffle altså ta det 3-1 begge settene? I grand finalen. Spørs om det var lurt av Sverre å bytte t-skjorte. Ja, han burde vært pyntemannen i stedet. Og Dyer offstage. Jeg tror det reverse forestock hadde mye å si for momentumet til Sverre denne matchen. Det har nok hatt en del å si, men... Får reverse og bean der. Ai. Er Sverre litt satt ut nå? Eller blir det reverse forestock? På nytt? Jeg tror nok Sverre tar det neste stokket. Hvem vinner Waffle tar neste stokket, og så tar Sverre og vinner matchen. Da tror jeg Sverre ville vunnet setet. Hvis det skjer... Hvis det skjer, så vinner han setet. Da har vi callet allerede. Da... Men han tar det stokket litt tidlig. Ja. Jeg vil gjerne se et Game 5, så... Ja, altså selvfølgelig. Det er jo noe vi alltid vil se. Game 5, set 2 Grand Finals. Det blir ikke mye mer spennende enn det. Det blir jo ikke det. God kombo her fra Sverre. Det var nesten en read og en halv. Altså, Sverre dropper komboene sine ofte her, synes jeg, utenom å nødvendigvis få killen. Waffle kommer offstage, onstage igjen. Du ser, tar Sverre ut fra knockdown. Åh, jævlig. Nå skjer det ting på banen her. Sverre sliter med å komme fra kanten. Fader flott tilbake! Utrolig lur mix-up der, men... Han fikk hoppet, da! Blir tatt av Sour... Daniel til tipper. Nå må Sverre soul-search litt, ellers så tror jeg ikke dette går. Jeg liker ikke at han går ned med en gang, altså. Nei, ikke heller. Nei. Han har vel gjort det alle stocks av begge settene her. Jeg tror det rett og slett ikke bare er helt Sverres dag i dag. Nei. Vi får se. Det er rart at hun skal gå fra å ikke tape noe som helst nesten, til å bare... Ja, han møtte jo ikke... Han har jo ikke møtt Waffle før Grand Finals da. Så da han har jo liksom ikke blitt satt på de helt store prøvene. Når han møter... Hvem nå enn det var i Winner Semis. Og David i Winner Finals. Ok, det her så jo litt bedrøvelig ut. Den backeren der, altså! Men Sverre, ikke gi opp enda. Tror du Sverre aldri gir opp? Han er en fighter. Ja, han er en fighter. Men det er ikke alltid det hjelper. Er vel på... Har muligheten her til å få noe ordentlig! Men så ble det bare noe uordentlig. Var kun 38%! Og det er jo ikke så mye når man trenger... Han trenger så mye mer. Jeg vet, han er på siste stokket, men... Men treffer den med den stoppen. Åh, han får rygrabben! Så bomber han på hoppet. Det var synd. Dette kan ha kastet han alt.
Og Woffe treffer med veldig mye nå, og det... Ja, det... Dette en edgeguard, Woffe ikke dropper... Hva sa det? Sa jeg nesten før han droppet den. Og det var det en tipper, ja. Men overlever faktisk på over 200%. Ja, Sverre... Sour down smash, dreper heller ikke. Ta Sverre denne stokken her nå, så... Åh! Han har muligheten. Nei, men... Hopper ut uforsiktig der. Han går for litt sånn ukarakteristiske ja. ting. Ja, du har veldig... Veldig ikke Sverre over dette gamet. Veldig bra spilt av Woffe. Kan ikke ta fra han... Det kan ikke Woffe. Det var utrolig bra. Holdt Woffe gjorde forestående comeback og ødela litt moralen til Sverre sånn som. Ja, mange gode komboer med mye prosent.